I dag skal vi oppleve masse kul bilkjøring. Vi har vært gjennom nå på morgenen trening, Free Practice 3, som er siste mulighet for å teste og sjekke ut alt utstyr før det er i gang med kvalifisering. To kvalifiseringer i dag, som er griseviktig. Vi har ikke råd til noe stopp. Det er mange deltakere her, og poengene teller massevis. Så det blir full action, fokus på alt som skal skje, og ja, masse publikum her. Franskmennene er kling gjerne. Veldig bra. Hva din rolle? Jeg såkalt spotter for Tommy. Ja, forklar, hva det? Det vil si at vi prøver å legge opp et lite sånn, litt strategi før han skal kjøre, på hendelser som kan skje underveis og alt sånt. Her er det mye som kan skje. Rallycross er kling kokos, så vi må bare prøve å se for oss diverse ting. Jeg har radiokontakt med Tommy underveis når han kjører. Prøver å være smart med klokke i forbindelse med når han skal kjøre jokerrunden sin, og hvordan han ligger han i forhold til de andre i feltet da. Det er liksom en hovedsak. Er vi positivt innstilt? Ser det bra ut? Tingene i stillstand? Det ser bra ut. Det er litt uheldig på første treningen i går, men hvis det skal skje noe uheld, så liker vi gjerne at det skjer på trening så tidlig som mulig, for da kan vi få sortert ut det. Så håper vi at det som var problemet i går, det er borte nå. Så da kan vi bare ha fokus rett frem på å kjøre så fort som overhovedet mulig i dag. Vi gleder oss. Lykke til!